Hei, mitt navn er Andreas, og i denne videoen skal vi se litt på brukergrensesnittet for Discord. Jeg tenker vi kan begynne med å se på knappen opp til venstre her, hjemknappen. Når vi trykker på den, så tar den oss til den skjermen vi allerede var på. Her inn vil vi kunne se en liste over alle vennene våre, vi kan se statusen deres, og vi kan sortere. Vi kan også legge til nye venner ved å trykke på denne knappen, og skrive inn brukernavnet deres. Det finnes andre måter å legge til venner på når vi først har kommet inn i en server, men det kan vi se på da. Her vil vi også få en liste over alle direkte sendte meldinger, og vi kan opprette nye meldinger eller gruppemeldinger. Videre skal vi se på serverene. Her nedover vil alle serverene dine være lista. Nå har jeg opprettet en midlertidig server bare for å illustrere. Og når vi trykker på den, så blir vi tatt med inn i serveren og får se lista over kanalene som er tilgjengelige. Her ser vi tekstkanaler. De har en sånn hashtag-symbol foran seg. Og inni dem så er det akkurat med et vanlig tekstforum. Du kan si hei. Og da kan jeg sende meldingene mine her. Jeg kan selvfølgelig også bruke emojis, eller GIFs, om jeg så ønsker det. Det er også mulig å slippe filer direkte inn i kanalen og dele med andre. Eller hvis man ønsker å ta et bilde av noe og laste opp i kanalen, så kan man fint gjøre det med mobilen og sende via Discord-appen på mobiltelefonen. Alternativt, hvis man jobber med en oppgave på PC-en, om man har lyst til å dele det, så kan man ta fram snipping tool, lage en ny snipp, markere det man har lyst til å dele, kopiere, og lim rett inn i kanalen. Da vil det bli delt som et bilde. Dette er veldig praktisk når man jobber med oppgaver. Legg også merke til høyre her, finnes liste over alle som er tilgjengelige i denne tekstkanalen. Og det kan også forandre seg fra kanal til kanal. Så det kan hende at noen har tilgang til forskjellige kanaler. En viktig ting i tekstkanalene er såkalte festa meldinger. Dem kan dere se ved å trykke på den knappen her. Og da ser du at i denne kanalen så er det ingen festa meldinger. Men hvis jeg går over til den andre kanalen her, som er full av tekst, og kanskje så kommer det mer i tekst fordi folk skriver kontinuerlig. Så kan jeg trykke på den, og så kan jeg se at, oi, her er det en viktig beskjed som er delt, som kanskje var nyttig for meg å ha tilgang til. Da kan jeg trykke på jump her, og så blir jeg tatt direkte til den meldingen. Det siste aspektet av denne kanalen er de såkalt voice-kanalene. De har en sånn høyttaler-symbol foran seg, og er stemmeaktivert. Det vil si at når vi går inn i en sånn kanal, så blir vi koblet til, og har mulighet til å snakke med alle de andre som er inne i kanalen. Det er også mulighet for å dele skjermen sin her, eller å skru på videokameraen hvis man er komfortabel med det. Hvis noen deler skjerm eller video, så kan man trykke på kanalnavnet, og da vil man kunne se skjermen deres. Når du er inne i en stemmeaktivert kanal, så kan du kom deg ut av kanalen igjen ved å trykke på denne disconnect-knappen. Du kan også styre om mikrofonen din skal være av eller på ved å mute her. Og du kan styre om du har lyst til å høre det som blir sagt i kanalen med denne.